Åse Gullaug Sara. Og som navnet mitt forteller, så er jeg sørfra. Men siden jeg har bodd så lenge i Kautokeino, så synes jeg det at jeg kan få lov til å betrakte meg som kautokeinoværing. Jeg kom til Masi i 69, som lærer dit. Da var jeg akkurat ferdig på lærerskolen. Og Masi var det eneste stedet jeg fikk jobb da. Jeg hadde søkt flere steder her nordpå, for jeg hadde vært tidligere, før jeg gikk på lærerskolen, så hadde jeg vært 2 år som sånn erstatningslærer ut på Sørøya. Men i 69 altså, så kom jeg til Masi. Og der ble jeg da 1 år. Det var der jeg traff han Nils Mattis, og det var ikke mange dager etter jeg kom til Masi. Så da var skjebnen satt. Jeg hadde 7. klasse i Masi, og fulgte dem da hit til ungdomsskolen, når de skulle flytte over. Og var da 1 år på ungdomsskolen. Og senere så skolte jeg på barneskolen. Tok over en 2. klasse. Og har jo hatt veldig mange elever. Og har masse gode minner fra tida mi som lærer. Hvis de ikke er så gode, så har jeg glemt dem. Men det er jo noen som skiller seg ut, selvfølgelig. Og jeg husker spesielt den klassen som jeg overtok etter jeg var ferdig på ungdomsskolen. En 2. klasse. Og vi skulle ha i leseboka vår så stod det et sånt der slags teaterstykke som vi skulle øve på og øve inn. Det var om mange forskjellige figurer da, som bodde i en by. Og der som ja, jeg husker ikke akkurat hvordan kan heten er den der, men det er ikke så farlig. Den hovedrollen, det var fortelleren som hadde mest å lese, eller huske da, siden han skulle prøve å lære det utenat. Og han som hadde lyst på å ha den hovedrollen, han hadde strevde ganske mye med lesing, så jeg tenkte at det her kommer du til å slite med. Men jeg var glad for at han ville ha den likevel, og det gikk bra. Så da vi skulle dele ut de andre rollene, så ble de fordelt på de forskjellige elevene. Og en av elevene, som jeg husker spesielt godt, fikk rollen som kjøpmann A.H. Frick. Og det var 2 hele sider i leseboka med tekst som skulle læres. Vedkommende fikk oppgaven ene dagen. Andre dagen så kunne hun det helt utenat. Og jeg var meget imponert. Men jeg var også imponert over de andre elevene, fordi at vi skulle ha foreldremøte og fremføre det her etterpå. Og alle var veldig ivrige å være med. Ellers så har jeg mange andre historier også, men vet ikke alt man husker med årene. Så, men på barneskolen, hvor jeg jobbet da lengst, så skulle vi prøve en ny styringsform etter noen år. Det var at ledelsen skulle liksom gå på omgang. Og vi var veldig opptatt av det der. Det hørtes veldig greit ut at vi fikk prøve hvordan det var å være i ledelsen på en skole. Men så var det ikke så veldig mange som ville likevel. Og jeg havnet nå blant de 3 som tok på meg. Og det var også veldig, veldig lærerikt.
Fordi at de to andre var samiskspråklige. Noe jeg dessverre ikke var. Men så hadde vi, når vi hadde møter og sånn med PP-tjenesten, så hadde vi som mål at det skulle foregå på samisk, og så skulle jeg tørre å spørre hvis det var noe jeg ikke forstod. Men det var jo ting vi hadde forberedt en god del, men allikevel, jeg var veldig sliten etter den timen på det møtet. Men så det at jeg ikke har greid å lære meg samisk, det er veldig problematisk egentlig for meg. Men jeg følger med i det meste, så han kan ikke seile meg lenger.